sendt Rita Radio, lyden som vekker din sjel. Karmels hage, episode 24. Åndelig lesning 5. Jomfru Maria og den hellige Olav. I dag, på denne store høytiden for den hellige Olav, Norges vernehelgen, skal jeg anbefale et lite hefte til dere. Det er Lars Roar Langslets hefte, Jomfru Maria og Olav den hellige, som jeg med tillatelse fra forlaget vil lese litt fra for dere. Men hva har Olav den hellige med Karmel å gjøre? Fint lite, kunne man si. Ikke var han liten og bortgjemt i noe kloster. Heller ikke skrev han vakre bøker om åndelige ting eller stiftet klostre. Ikke vet vi hva han tenkte om hverken det ene eller det andre. Men én ting vet vi. Han ga sitt liv for sin tro, og førte derved til troens utbredelse. Ikke bare i sitt hjemland, men langt utover Norges grenser. Dette er alle kristnes dypeste kall, enten noen vet hva vi tenker eller ikke. Om vi gjør det gjennom martyriet, eller gjennom våre daglige, usynlige offer, sykdom eller lidelse. Se, det er det Gud som er herover. Sankt Olav er selvsagt en sentral helgen for karmelittene i Norge. Alle katolikker i Norge burde ha stor hengivenhet til denne helgen. Det er han som er grunnsteinen i våre lokale, kristne liv og vår kulturarv. Ja, faktisk var det ved et av mine første besøk hos nonnen i Tromsø at jeg virkelig fikk stiftet bekjentskap med ham. Jeg kom dit midt i novenen til Hellige Olav. Siden har ikonen nonnene har malt av ham dukket opp titt og ofte gjennom mange sammenhenger. En annen typisk gudfeldighet som knytter Hellige Olav dypt inn i mitt karmeliv, skriver seg tilbake til feiringen av tusenårsjubileet for hans dåp i Rouen i 2014, der vi fikk overføre translasjonen av en Olavsrelikvie til katedralen i Rouen, i en storslagen messe. Jeg var der sammen med pilegrimer fra St. Paul menighet. Men vi kom ikke direkte til Rouen. Nei, vi reiste av en eller annen grunn via Lisieux, der vi bodde i noen døgn i tilknytning til Teresesenteret og Karmelittklosteret i Lisieux. Lille Thereses kloster. Hvilken kontrast! Den lille bortgjemte hellige med sine tanker og følelser, og så denne storslagne helgen med sine bragder. Det var nok noen i reisefølget som stusset litt over reiseruten. For meg ble den et aldri så lite mirakel på så mange måter, og den ble en kraftig påminnelse om hvordan Gud bruker alle slags personer og personligheter i sitt frelsesverk. Ja, han kan bruke deg og meg også, om vi tillater ham det. Vi ber sammen. Kom, Hellige Ånd, fyll dine troendes hjerter og tenn i dem din kjærlighetsild. Du som gjennom de mangfoldige tungemål samlet alle folkeslag til troens enhet. Send ut din ånd, og alt skal bli omskapt, og du fornyer jordens åsyn. La oss be. Gud, du har opplyst de troendes hjerter med Den hellige ånd. Gi oss at vi ved din ånd kan glede oss over det som er rett, og alltid bli lykkelige ved hans trøst. Ved Kristus vår Herre. Amen. Jeg leser nå fra kapittel 2 i Lars Roar Langslets bok Jomfru Maria og Olav den hellige. Maria og Olav, veivisere til Kristus. Hvordan ble jomfru Maria og hellige Olav oppfattet i den senere middelalders bilde av den kristne helgenskaren? Hittil har vi oppholdt oss mest med Maria, rimelig nok, fordi hun kom først og er størst, men også fordi hun hos oss er blitt den store ukjente, og den oldkirkelige teologi om henne er en glemt tradisjon. Hellige Olav er tross alt bedre kjent blant kristne i dagens Norge. Men de kirkelige premissene for at han ble helgenkåret er mange i villrede om. Noen mener vel at det ikke kan være annet enn en sørgelig historie om primitiv tenkning og overtro. De er neppe blant mine lesere,
så jeg våger å antyde et alternativt syn på overtro. Den mest primitive overtroen vi møter i slike sammenhenger, er at vi moderne mennesker er langt mer begavede og klarsynte enn våre stakkars overtroiske forfredere for 1000 år siden. Her må jeg gå forbi det fascinerende spørsmålet om hvordan det kunne skje at en norsk konge, som hadde fått nesten hele landet mot seg, og som falt for knusende overmakt på Stiklestad, ble båret frem til helgenverdighet bare et år senere. Det er et av de mest gåtefulle omslag i norsk historie. For det er jo ikke vanlig at nordmenn skifter syn så raskt. Det vanlige er at de ikke skifter syn i det hele tatt. Da må det ha skjedd ting som endevendte det folk hadde ment og ønsket å tro om den døde kongen. Det er iallfall min tolkning. Jeg tror mindre på enkelte historikeres teorier om at helgenkåringen i 1031 var resultat av et maktpolitisk intrigespill fra kirkens og stormennenes side. Men dette har jeg skrevet uførlig om i en bok, Hellig Olav på Gyldendal i 1995. Og det hører strengt tatt ikke til mitt emne her. Det vi vet, er at Hellig Olav Haraldsson ble helgenkåret som martyr. Det er altså Olavs død som ble holdt frem som det sikre tegn på at Gud hadde utvalgt ham til redskap for troens seier. Han hadde vært lydig mot evangeliets ord. «Den som vil komme etter meg, må ta sitt kors opp og følge meg. For den som søker å frelse sitt liv, han skal miste det. Mens den som setter livet til for min skyld, han skal finne det igjen.» Fra de eldste tider er det denne teksten hos Matteus som er blitt lest på Olsokdagen, til påminnelse om troens tolkning av den død kong Olav fikk under korsmerket på Stiklestad. Her bør vi huske at i tidlig middelalder var den kristne død det mest opplagte tegn på helgenverdighet. Det skulle ennå gå århundrer før det kristne liv, tolket etter klosterfromhetens idealer, ble selve kjennetegnet på hellighet. Dermed er også det viktigste svaret gitt til den innvending man stadig hører, at Olav kunne da umulig ha vært en ekte helgen, så brutalt som han hadde opptrådt mens han var konge. Helgenkåringen var ikke en vandelsattest for et usedvanlig fromt og dydig livsløp. Den var kirkens bekreftelse på at Gud hadde brukt kongens død som et redskap for sine mål. Og for den tidens kristne var det ikke noe anstøtelig i at Gud kan velge seg feilende og skrøpelige mennesker som redskaper. For det står jo i Skriften at «min kraft fullendes i skrøpelighet». Trosvitne som går i døden for Kristi sak, ble høyt æret i menighetene helt fra oldkirkens tid, og all helgenkultus siden vokste ut av venerasjonen for martyriet som den høyeste imitatio Christi. Intet trosvitnesbyrd kan stå sterkere enn å gi sitt liv for Kristus. Derfor krever kirken ingen mirakler til bekreftelse av martyrenes hellighet. Døden for troens sak er nok. Her finner vi en interessant parallell i den norrøne prekensamlingen Homilieboken, og det den skriver om Jomfru Maria. Det er ikke sagt at hun gjorde gjærtegn mens hun levde, og likevel er hennes eneste gjærtegn helligere og mer opphøyet enn alle helgeners gjærtegn. Det at hun fødte vår Herre, han som gir alle helgener all nåde til å øve alle deres gjærtegn. Men om Olav Haraldsson må vi kunne spørre, døde han virkelig en martyrs rene død for troens sak? Var det ikke like meget, eller kanskje mest, en kamp for å gjennomrobre politisk makt? Ut fra vår historiske betraktning er det opplagt at motivene i det minste var sammenfiltret. Men middelalderens kirke var ikke opptatt av å granske hjerter og nyrer for å veie de subjektive motiver hos kongen. Det den speidet etter var de objektive virkninger. Kong Olavs død under korsmerket ble,
det definitive gjennombrudd for kristentroen i Norge. Gud hadde villet det slik, og om noen allikevel tvilte på martyriets ektehet, ble all tvil ryddet bort av de mirakler som skjedde omkring Olav. Slik bekreftet Gud selv at han var et ekte trosvitne. Men i helligkåringen av Olav lå også et annet element som har vært merkelig lite påaktet, enda det ligger for dagen i de eldste kirkelige tekster. Han var kristningskonge, og dermed Norges apostel. Hellige Olav inngikk i den ærverdige rekken av kongeapostler, så nærmest automatisk fikk helgenverdighet, som Konstantin og Vladimir på østkirkelig mark, og Stefan av Ungarn. Men ingen av de tre ble martyrer. Olavs kombinasjon av å være martyr og apostel var, så vidt jeg kan se, enestående, og den må ha bidratt sitt til den høye status han fikk, som en slags skandinavisk overhelgen, for å låne Martin Blindheims ord. Mangt annet kom selvsagt til, som at han var den første i de nordiske helgerekkene, at kongehelgen hadde en særlig sterk appell, og at hellig Olav var en helt etter tidens hjerte, en troens ridder som både ble kongens ryggstøtte og småfolks beskytter, skytshelgen for både de bofaste og de reisende, for sjøfolk, bønder, kjøpmenn. Alle satte sin lit til hans omsorg og forbønn. I de mytene som vokste frem om ham, var det så mye spennende og fargerikt stoff som kunne diktes videre på i folkefantasien, i dikt og billedkunst, langt mer enn om de andre nordiske kongehelgene som kom til etter han. I våre nordiske naboland overstrålte han disse og satte like sterke spor der i kirke- og klosterliv, kunst- og folkefromhet som hos oss i Norge. Slik ble hellige Olav en dominerende skikkelse i nordisk middelalder. Og Olavskulten bredte seg med nærmest eksplosiv raskhet og styrke i hele nordområdet, inklusive de britiske øyer og Hansakystene, og fikk utløpere endog i Novgorod og Konstantinopel. Like merkelig er det kanskje at Olavskulten sto like sterkt, ja kanskje sterkere, ved middelalderens slutt, enda nye helgenidealer imens hadde trengt mange av de gamle helgenene i skyggen. Et slående trekk ved helgenbildet av Olav er de mange påminnelser om at hans skjebnevei på særlig vis ble en imitatio Christi. Det begynner med fortellingen om matunderet i Valldalen, der Olav mettet sin hær med to små dyreskrotter, slik Kristus mettet de 5000 i ørkenen. I beretningen om Stiklestad aner vi at kalv Arneson går inn i sluttdramaets Judas-rolle. Men det viktigste tegnet var nok at solen plutselig ble formørket under slaget, slik det ble mørkt midt på dagen under Jesu korsfestelse. Det viste at Stiklestad ligger i gjenglansen fra Golgata. Olavs martyrdød peker ut veien til Kristus. Astronomen Christian Hansteen regnet ut at solformørkelsen først inntraff den 31. august. Det betyr ikke at kirken bommet på dateringen da den begynte å feire Olsok 29. juli. De to hendelsene ble koblet sammen både i samtidens opplevelse av dem og i den teologiske tolkningen. Det fikk sitt arkitektoniske uttrykk i at oktogonen, den åttekantede rundgangen om alteret og helgengraven i Nidarosdomen, ifølge Anders Buggers og Martin Blindheims undersøkelser, ble formet med Jesu åttekantede gravkirke i Jerusalem som forbilde. Men himmelfartskirken på Oldeberget var også åttekantet og kan ha tjent som forbilde for denne symbolladede form. Oktogonen i Nidaros skulle altså tydeliggjøre at det aller helligste var fellesrom for Kristus og Olav. Parentes Blindheim. Denne Kristus-nærhet
fikk også sterke positive uttrykk i Odd Snorrasons legendariske Ola Tryggvasons biografi, ca. 1190. Der den første Olav fremstilles som en slags nordisk Johannes Døper, veijevneren for Olav den Hellige, og i det senmiddelalderske Lübeck-pasjonatet, slutten av 1400-tallet, der hvor nasjonalhelgen dør som korsfestet. Den kristologiske tolkningen som fulgte Olavs helgenhistorie fra begynnelsen av, føres her ut i det ekstreme. Men det teologiske poeng er klart bak den fromme diktningens underlige slyngplanter. Hellige Olavs død var et gjennomsiktlig tegn for Kristi offerdød på Golgata. Denne tanken om helgenens gjennomskinnelighet for Kristus ble også tydelig i homiliebokens Maria-preken. Ifølge språklige analyser kan teksten stamme fra begynnelsen av 1100-tallet. Der møter vi bildet av solen som skinner gjennom glass i klart vær, så glasset stråler og blir varmt. Solen er et tegn på guddommen og glasset på den hellige Maria og strålen på Herren vår Jesus Kristus. Når solen skinner på glasset, stråler den like sterkt som før, uten å tape noe av sitt lys. På samme måte var også guddommen hel og uskadd i all sin kraft i himmelen, selv om den iklette seg menneskelig natur her på jorden. Men glasset er gjennomsiktig, slik at jeg kan se gjennom det, som om det ikke fantes noe foran solen og de andre himmellegemene. Slik kan en i Marias atferd se det himmelske liv, for hun hadde bestandig et så rent sinn vendt mot Gud at det ikke fantes kjødelig begjær i hennes legeme. Hun kjente ikke vellyst mer enn lerretet føler at det blir skåret i stykker. Derfor kunne hun, passende unnfange en sønn av den hellige ånd, fordi hennes levnet var så meget renere enn andre menneskers. Som glasset er renere og mer gjennomsiktig enn alt annet som er laget av mennesker. Men Herren vår hadde rett til å få sitt legeme gjennom den jomfru som var så ren, at han selv og hans mor kunne sammenlignes med solstrålen som skinner gjennom rent glass. Bildet av solen og strålen fra den møter vi i en litt annen versjon i det storslagne hyllingskvadet Geisli av Einar Skulason. Den første sammenfatning av Olavs mirakler fremført i Nidarosdomen for de tre kongebrødrene og den nyvigslede erkebiskopen i 1153. Gud er solen, solarkongen, om sønnen heter det, soli let seg føde, som en mann på jord, ur havsens klåre, stjerne. Her er Maria blitt havsens klåre, stjerne, som får sitt lys fra solen. Et billedlån fra den kjente hymnen Ave Maris Stella. Men Hellige Olav er strålen, Nordens Geisli. Sendt or miskunns soli. Om ham gjentas det at han fær for solarkongen alt han måtte ønske. Knut Ødegårds gjendiktning. Det ville være spennende å se et dypere studium av den kristne lyssymbolikken som fyller disse tekstene, der Guds inkarnasjon i Kristus gjennom Jomfru Maria utløser bilder som også knytter inn vår egen Olav. Han som blir hyllet i Olsokmessen, med den store sekvensen «Lux i luxit leta bunda», det gledebringende lyset brøt frem. Interessante sammenstillinger av Maria og Hellige Olav ser vi også i senmiddelalderens billedkunst. Flere alterskap i Norge og Sverige gir Olav æresplassen ved hennes side. På alterskapet fra Veien kirke, ca. 1500, erstatter Olav apostelen Johannes ved korsets fot, med Maria på den andre side. På alterskapet fra Skjervøy, også 1500, står Faderen med sønnens døde legeme i armene, på hans høyre side Maria med barnet, på den venstre Hellige Olav. På det praktfulle svenske alterskapet fra Hammarby, i Södermanlands land domineres mittfeltet av Maria med barnet,
og Sankt Olav nærmest henne. Sankt Eirik ved hans side sammen med de hellige tre konger i felles tilbedelse av barnet. Et annet svensk verk, Skellevikskapet fra begynnelsen av 1400-tallet, har en skulptur av Maria med barnet i midten, flankert av Olav på den ene siden og Birgitta på den andre. En rekke tyske alterskap fra sen middelalder har lignende figurasjoner. Hellige Olav er Guds ridder, men også Marias. Et særlig interessant verk er Kristian I.s reisealter, skåret som relief i Valrostan i det 14. århundre. Det er et såkalt diptykon, et sammenleggbart alterskap med to tavler. Den ene tavlen rommer 9 scener fra Olavs mirakler, død og helgenopphøyelse. Den andre har det tilsvarende antall relieffer av Maria. Når vi betrakter slike bilder, bør vi huske at middelalderens kirkekunst hadde et videre mål enn å være fromme dekorasjoner til pryd for kirkerommet. Verkene hadde sine klare funksjoner i en teologisk meningsramme. De uttrykte en trosbelæring og bekjennelse formidlet i bilder og tegn. Men det som ga mening for en tid med klare religiøse innsikt enn vår, kan imens ha blitt vanskelig å tyde. Det vi i alle fall forstår, er at når hun, som vår gudsmor og himmeldronning, trådte billedlig frem hos oss, så måtte vår fremste mann for Guds trone, den første og største i den nordiske helgenrekken, gå til møtes med henne. Det preger billedkunsten, og det har sikkert også preget kirkerommets utforming. Man antar at også i mange kirker som har vigslet til andre helgener, var det sidealteret for Maria og for Olav. Et interessant tegn på det er at fra Syd-Norge kjenner vi 7-8 tilfeller av bevarte skulpturer fra slutten av 1200-tallet av Maria og Olav fra samme kirke. Og det er mange, så få skulpturer som ellers er bevart fra denne tiden. Annelise Knoff har pekt ut et annet spor for meg. Ikke på noe felt lever arven fra middelalderen ufortrødent videre, som i botanikken. I blomsternavnene, sier hun, for blomstene slapp unna alle teologiske utrenskninger. Vi har en rekke olavsblomster, og vi har enda flere mariablomster. Men de to navnelinjene krysses i en gul og rødbrun norsk orkidé, som både kalles olavsbolle og marisko. Alle disse glimt fra kirkekunst, poesi og blomsternavn viser at for nordiske kristne sto Maria og Olav i særstilling som veivisere til Kristus. De er omgitt av lysbilder, for selv speilet de det sanne lys som kom til verden og ble gjennomskinnelige for ham, som med trosbekjennelsens ord er Gud av Gud, lys av lys, sann Gud av den sanne Gud. Vi avslutter Karmels hage i dag med kirkebønnen for dagen. Allmektige evige Gud, du er kongenes krone og martyrenes seier. Vi vet at din salige konge og martyr, Olav, taler vår sak for ditt åsyn. Din storhet lovpriser vi i hans død, og vi ber deg. Gi oss livets krone, som du har lovet dem som elsker deg. Ved vår Herre Jesus Kristus, din sønn, som lever og råder med deg i den hellige ånds enhet, Gud fra evighet til evighet. Amen.